Hei! I denne filmen vil vi snakke om skattetrekksmeldingen og skattekortet. Hvert år i desember sender Skatteetaten ut skattetrekksmeldingen for neste år. Den viser hvor mye skatt som er beregnet av inntekt og formue. Vi skal nå forklare hvordan du sjekker skattetrekksmeldingen og hvordan du endrer skattekortet ditt. Videre vil vi forklare hvordan arbeidsgiver eller pensjonsutbetaler får tilgang til skattekortet ditt. Med arbeidsgiver mener vi i denne filmen også NAV eller andre utbetalere. Du mottar enten en e-post eller en SMS når skattetrekksmeldingen din er tilgjengelig på min side på skatteetaten.no. Det er viktig at du sjekker alle opplysningene og tallene stemmer for å unngå restskatt. Min side finner du som en egen arkfane på skatteetaten.no. På min side får du tilgang til relevant informasjon om deg som skattepliktig, og du har mulighet til for eksempel å endre skattekortet. Vi anbefaler at du logger inn via min side og velger min skatt. Der er det enkelt å se sammenheng mellom skattekortet, skattemeldingen og skatteoppgjøret ditt. Når du er innlogget, ser du hvilke skattekort du har per i dag. Dette bildet viser skattekortet som er foreslått for deg, og du kan se om du har tabellkort eller prosentkort. Her vil du også se om det er beregnet forskuddsskatt. Nå kan du velge Se og endre skattekort. Da ser du hva som er registrert som grunnlag for beregning av skattetrekk og eventuelt forskuddsskatt. Husk at grunnlaget for skatteberegningen er et forslag fra vår side, og kan inneholde feil eller mangle opplysninger. Her er åpningsbildet du får når du skal endre skattekortet. Ved siden av grunnlagstallene finner du spørsmålstegn. Trykk her for mer informasjon. Har du 2 eller flere arbeidsgivere, kryss av for at du trenger prosentkort. Nederst i bildet ser du ny skatteberegning med forslag til nytt skattekort. Trykk på Send inn endringer. Og du får en bekreftelse på at endringen er sendt inn til behandling. Vi varsler deg om ny skattetrekksmelding og skattekort når endringen er godkjent. Det er viktig at du sjekker om tallene stemmer. Hvis du ser at noe er feil, kan du tilføye eller endre tallene som skattekortet er beregnet av. Du kan endre skattekortet flere ganger. Det er ditt ansvar at du betaler riktig skatt. Så snart du har mottatt melding, kan arbeidsgiver hente det nye skattekortet ditt elektronisk. Du trenger ikke informere arbeidsgiver. Dersom du har tabellkort, er det kun hovedarbeidsgiveren din som skal trekke skatt etter tabell. Alle andre må trekke skatt etter prosentdelen som er oppgitt i skattekortet. Gi beskjed til biarbeidsgiverne dersom de feilaktig trekker etter tabellen, da dette kan gi restskatt. Hvis du har prosentkort, så skal alle arbeidsgiverne bruke samme trekkprosent. Om du ønsker høyere skattetrekk enn det skattekortet viser, kan du be arbeidsgiver om ekstra skattetrekk. Når du gir beskjed om det, er arbeidsgiver pålagt å trekke mer skatt. Til slutt anbefaler vi en kort film som forklarer sammenhengen mellom skattekort, skattemelding og skatteoppgjør. Den finner du via min side og heter Skatt på 1, 2, 3. Forskuddsskatt forklares grundigere i filmen Forskuddsskatt.